videoinstruksen som skal forklare deg hvordan du skifter skjerm på din knuste iPhone 4. Hvis du ikke har fått tag i skjerm og verktøy fra før av, så kan dette bestilles samlet hos smartgadget.no, og under i feltet så står det link til hvor du finner dette. Det første vi gjør, det er å skru av telefonen. Så skal vi ta ut SIM-kortholderen, og da bruker vi den lille nålen, kan du si, som fulgte med iPhone. Og hvis du ikke har det fra før av, så følger det med i verktøysettet vårt. Skru av bakdekselet, og bruk pentalobe-skrutrekkeren, som du kan se her på bildet. Og da skal vi skru av batterikontakten. Da er det viktig at vi tar vare på den løse delen der. Og da bruker vi det andre skrujernet, som du kan se her på bildet. Så bruker vi lirkeverktøyet som fulgte med pakken for å få opp batterikontakten. Ta ut batteriet, og husk på at det sitter litt godt fast. Så det beste er om du tar litt hardt i, men at du holder et konstant trykk, og til slutt så vil batteriet da gi etter. Hvis det ikke gir etter i det hele tatt, så kan du bruke en hårføner og føne litt rundt batteriet, og prøve igjen etter det. Skru av skjoldet til kontakt. Det vil si at vi bare tar vekk disse to skruene her, og tar vekk skjoldet. Så tar vi koble fra den kontakten som vi nettopp har skrudd av skjoldet til. Bare vær litt forsiktig, og ikke ta for hardt i, men prøv å se om du kommer litt under der, så du ikke slipper å ta så hardt i, og så bare popper du den av. Så skal vi koble fra antennen, og her er det viktig igjen at vi er litt forsiktige, og prøve å komme litt under antennen, og prøve å lirke den av. Så skrur vi av den venstre skruen til høyttaleren, som du kan se her. Det er den svarte boksen som ligger helt nederst på telefonen der. Og så bare tar vi vare på skruen.
Så skal vi skru av de 5 skruene, så du kan se her. Pekte ganske fort der, ja. Til det skjoldet som du kan se her da. Husk på å legge de skruene i forhold til den skruoversikten som er lagt ved. For at de er av forskjellig størrelse, så når du skal skru det sammen igjen, så blir det litt vanskeligere hvis ikke du vet hvilken skru som skal hvor. Så er det litt viktig at vi får på plass den metallbiten som ligger bak det skjoldet vi nettopp har skrudd av. Jeg skal ta det av her, så kan du se en liten metallbit. Grunnen til at den er viktig, det er den som styrer Wi-Fi-signalet. Så hvis den faller av og du ikke tar den på igjen, eller glemmer å ta den på, så kommer du til å få et dårlig Wi-Fi-signal, eller kanskje ikke et signal i det hele tatt. Så husk det. Så kobler vi fra kamera. Det er ganske enkelt egentlig. Bruker det lille lirkeverktøyet. Og bare komme litt under denne kontakten her. Så bare popper den opp. Så kan du egentlig bare løfte den ut av telefonen. Så skal vi ta vekk den hvite dotten som jeg har skrevet her. Den liten dott er faktisk den som forteller Apple om du har åpnet telefonen din. Så hvis du er litt smart her, så kan du ta og lime den på igjen. Ta vare på den derfor. Men i utgangspunktet så tror jeg uansett Apple finner ut om du har skiftet skjermen din, så du kan vel egentlig si at nå er garantien brutt, men det er lov å prøve seg. Og så tar vi bare og skrur av den skruen der. Så kommer vi fra de 5 kontaktene som vi skrudde av skjoldet til. Her er det også igjen viktig å være litt forsiktig. Ikke ta hardt i, og ikke prøve å skrape opp noen av de elektriske komponentene her, for da kan det være at alt ikke virker som det skal når du skal sette på den nye skjermen igjen. Så skal vi koble fra den flate skruen. Da bruker vi denne her, flat hodeskru igjen. Og så skrur den bare opp. Så skal vi ta ut hovedkortet, og her er det viktig at vi er litt forsiktige. Det pleier å gå ganske greit, men noen ganger kan det være litt vanskelig. Bare prøv å lirke det ut, så du kan se jeg gjør her, på en forsiktig måte, og pass disse her kontaktene her. Løft det litt unna, så skal det gå ganske fint. Så tar vi ut den høyre skruen til høyttaleren, denne her. Og etterpå dette her, så tar vi og løfter ut høyttaleren. Ganske enkelt, kan egentlig bare løfte den ut med fingrene.
Så tar vi og skrur av 2 skruer her oppe, så du kan se. Og etterpå det så løfter vi ut den lille tingen der, og den tingen der, det er vibratoren til telefonen. Så skal vi skru av 6 sideskruer. En der, en der, en der, en der, en der. Gikk litt fort. Men det er egentlig en ganske bare straightforward prosess. Det er litt vanskelig å komme til noen ganger, men du får bare være litt tålmodig og skru de av. Så skal vi skru ut 4 hjørneskruer, og en av de, jeg lurer på om det kan være der oppe her, den kan av og til være gjemt bak litt teip, så hvis den er det, så må du bare finne kanskje en pinsett, så du kan dra vekk teipen med. Så skal vi ta frontskjermen, den knuste skjermen altså, og så bruker vi det lille lirkeverktøyet, og prøver å komme imellom sprekken her, og lirke den litt opp. Det er viktig å være litt forsiktig her, for det kan være små ting under der så du ikke vil skade. Men du ser jo her at jeg tar litt i, jeg. Så er det bare til å lirke rundt hele skjermen, og etter hvert så skal han gi fra da. Men det kan være litt teip under der, eller lim, så hvis i tilfelle det er det, så er det bare til å ta en hårføner og føne litt rundt før du gjør det som jeg gjør her nå. Da var del 1 av hvordan man skal fikse en knust iPhone 4-skjerm fullført. Og i neste del så tar vi for oss hvordan vi setter på igjen den nye skjermen. Og setter veldig pris på alle som liker å dele dette her, og ja, sprer budskap om at det går fint an å fikse telefonen sin selv til en mye billigere penge enn det koster å få den sendt inn til reparasjon.